Hjertelig velkommen til e-frokost alle sammen. Det er hyggelig å se at så mange har anledning til å komme hit. Mitt navn er Gunnar Henriksen, jeg er ansvarlig for den nye e-handelsdivisjonen i Posten og Bring-konsernet. Vi begynner med flørten. Det som er når det gjelder netthandel, er jo at vi kan lokke bruker, og vi kan aldri tvinge bruker. Dette skillet mellom push og pull, det er noe som jeg har stått og undervist i mange herrens år, og jeg føler vel at forståelsen stiger, ikke bare i Norge, men også i resten av verden. Den feilen som veldig mange gjør i midlertid, er det at vi driver push-kommunikasjon, når det vi dukker opp var å drive pull-kommunikasjon. Og forskjellen med push er når du tenker at jeg er avsender, bruker jeg mottaker, jeg skal sende han et salgsbudskap. Du tar initiativet, du er den aktive, bruker er passiv. Pull er jo motsatt, det er når bruker kommer til deg. Og det som vi ser når vi måler konvertering, er jo det at når bruker kommer til oss, så selger vi veldig mye mer enn om vi går ut til bruker og prøver å si hei, vil du kjøpe noe av deg. Nå er det ikke enten heller, det er både og. Men jeg har lyst til å begynne med det stedet hvor faktisk bruker leter etter oss. Og han leter etter oss på søkemotorer. Veldig høy prosent av antall netthandelskjøp starter med et søk i en søkemotor. Og dermed så er vi på en måte her. I eksempelet mitt her så har jeg prøvd å holde meg litt sånn tematisk, så jeg har søkt etter kjeder med hjerte. Det tenkte jeg var litt sånn fint. Kanskje noen har lyst til å gi det til noen i dag. Det som jeg får når jeg søker på Google er at jeg får to forskjellige ting, ikke sant? Jeg får det som heter Google AdWords, annonsene som er øverst her. Og så får jeg det ekte, organiske søketreffet her nede. Det som er interessant å merke seg er jo det at av alle søk på Google så går faktisk 80% til organisk søketreff. Nå skiller det innmari mye midlertid fra søk til søk. Så hvis jeg søker på kjøpe PC, så er det mer enn 20% som klikker på annonser. Søker jeg på meslinger fordi jeg ønsker informasjon om meslinger, så er det mindre enn 20% som klikker på annonser. Så det varierer fra søk til søk. Men for oss som handlere så er jo poenget egentlig ikke enten eller, men både og igjen. Vi ønsker å kjøpe annonser, ja, men vi ønsker også å legge til rette for at vi skal få den der fine, gratis synligheten som ligger her. For her kan du jo betale, her kan du ikke betale. Her må du fortjene. Og du fortjener gjennom å ha en god teknisk kvalitet og et godt innhold. Hvis jeg nå skal vi se der, ja. Det som skjer når jeg søker her med det, er det at Google forteller meg at her finner jeg 601.000 sider som inneholder ordene kjede med hjerte. Og så presenteres de resultatene for meg i en styrt rekkefølge, nummer 1, nummer 2, nummer 3, nummer 4, nummer 5, nummer 6 og så videre, inntil i teorien nummer 608.000. Og det som styrer den rekkefølgen er jo relevans. Google prøver å gi bruker høyest mulig relevans i sitt treff. Og Google måler relevans i god teknisk kvalitet og godt innhold. Hvilket egentlig i klartekst betyr at du må ha en netthandelsløsning som ikke suger. Og så må du passe på at du bruker de rette ordene. Og jeg ble så glad når Anne sa dette her om produktene, fordi at det er en av mine tradisjonelle eksempler som jeg har brukt i mange år når jeg snakker om det som heter klikkerord, som er disse ordene som bruker klikker på når han ser det. Det er jo faktisk fra Posten. Det er triroret foto på Posten i mange år ikke ønsket å kalle foto på foto. Og det blir jo et problem når bruker søker. Fordi at når jeg går på Google og søker, Google vet alt i hele verden. Men Google tenker jo ikke rasjonelt. Google ser på er ordet her, eller er ordet ikke her. Så hvis du selger støvsuger og du kaller den X300, så kommer den sikkert opp om jeg søker på X300. Men kommer den opp om jeg søker på støvsuger? Det er spørsmålet, ikke sant? Så ordet må være der. Du må ha den gode tekniske kvaliteten, og så må du passe på å bruke de ordene som brukeren og bruker søker. Og det ser jeg eksempel på her. Hvis jeg klikker nå på den første organiske treffa, han har tatt litt av på triggeren, men
bedre å overdrive enn å underdrive her, kanskje. Siden ser sånn ut, og her finner jeg jo gullhjerter. Jeg finner hjerter, kjede med hjerter med en gang jeg kommer inn på landingssiden. Når jeg klikker her, så kommer jeg hit. Og så kan jeg spørre, hva er det som gjør at denne siden rangerer så bra? Jo, det er at søkordene er der, og at de er brukt på riktig måte. Og det aller, aller viktigste stedet å bruke søkeord eller triggerord, det er faktisk der oppe. Og det elementet der oppe, det heter title-taggen. Og det ligger ikke på siden, det ligger utenfor siden. Roar Eriksen, som er Norges fremste ekspert på søkemotorer, estimerer at rundt 19% av den totale relevansen på Google tilskrives title-taggen. Tenk om det står X300 der, og ikke støvsuger. Det er ganske dumt. Er du med på tanken? Så ordene må være der, og ordene må være brukt riktig, og så er det dette med landingsside-elementet. Fordi at flørten her er jo at bruker søker etter noe, og så presenterer Google han med en rekke mulige kandidater for dette kjøpet, og så velger bruker høyst sannsynlig statistisk sett det første organiske treffet. Det er det som de fleste klikker med OK. Men alle de tre første organiske treffene har en god sjanse. Du trenger ikke å gjøre, jeg tror jeg skal bare si to ord, jeg har jo egentlig lyst til å snakke to timer, og ikke 50 minutter. Jeg må bare si også, Google finner 608.000 treff og presenterer den i en styrt rekkefølge, og ser på veldig mange variabler, men ordet må være der. Det som er poenget er at hvis Anne og jeg har vært vår nettbutikk, og jeg har ordet gullkjede hjerter 10 ganger, og du bare har det 9 ganger, så kommer min side foran din, gitt at vi teknisk sett er like. Men hvis du har ditt tag, og jeg ikke har ditt tag, så kan din side komme foran min. Men hvis jeg har ditt meny, og du ikke har ditt meny, så kan min side komme foran din. Men hvis du lenker til henne, så kan hennes komme først. Altså det er pluss og minus på assen variabler. Du trenger ikke å gjøre alt riktig, du trenger bare å gjøre mer riktig enn konkurrentene for å komme foran ham. Ok. Men denne siden som jeg kommer inn på når jeg klikker på Google, det kaller jo en landingsside. Og i organisk søketreff så er det veldig fint fordi at Google sørger for at landingssiden er relevant. Fordi at det Google gjør er jo Google ser på hva er title-taggen på siden, hva er overskriften på siden. Altså, hva er det siden handler om? Og så presenterer Google den som Google tror er mest relevant. Men når det gjelder landingssider fra annonser, så er det jo ikke noe som skjer automatisk. Det er noe som vi bestemmer. Hvilken side skal annonsen lede til? Og det som jeg har lyst til å vise dere som eksempel her da, det er hvis jeg klikker på denne annonsen, skjede ned hjertet. Så husk at annonsen er et løfte som landingssiden må holde. Nå har du lovt meg kjede med hjertet, og så klikker jeg på den, og så kommer jeg hit. Og så tenker jeg med meg selv hvor i all verden er alle hjertekjedene, og så går jeg ut igjen. Er du med på den? Du har betalt for klikket, har du fått noe salg? Nei. Så her gjelder det å gjøre et godt førsteinntrykk. Ha tydelige produkter på siden. Altid tenke når du har kampanje at du skal ikke peke kampanjen til forsiden din heller, du skal peke kampanjen til den produktsiden som omhandler det produktet som du markedsfører. Så ikke bruk forsiden som landingsside, ha menykategorier som samsvarer med det bruker søker etter på Google, for det gir deg også større relevans på akkurat de ordene. Og ha tydelige netthandelsmarkører på siden også, sånn at jeg skjønner at dette faktisk er en nettbutikk. For om jeg søker på gullhjertet, ikke sant, så kan jeg jo faktisk i teorien komme til en side som presenterer liksom gullhjertesmykker i historien, Nilsen smykkemuseet, liksom. Så det å ha den der netthandelsmarkøren, ja, dette er faktisk en butikk, her får du kjøpt det. Det er en del av det første inntrykket. Her har jeg sett på forsiden på denne gullsmeden, og der er det faktisk tydelige netthandelsmarkører. Jeg skjønner at jeg ser en handlekurv, jeg ser produkter, jeg ser produktkategorier, og det hjelper jo.
Og her finnes det veldig mange plattformer du kan bruke. Dette her er jo faktisk et gratis innstikk på WordPress, som går an, men som ikke tar deg akkurat så veldig langt. Men vi har igjen produktmarkørene, vi har nettkondusmarkørene, vi ser det her. Her er forsiden på denne annonsøren som hadde annonsen i stad. Og her synes jeg faktisk forsiden er bedre enn den landingssiden som de presenterte på annonsen sin. Fordi at her ser jeg jo faktisk at dette er en butikk, jeg får kjøpt produkter. De har noen fine produkter, jeg ser bare tre av dem, men jeg ser en mengde kategorier, og det er også gode priser. Her ser vi en annen måte å tenke nettbutikk-forside på. En stor annonse. En stor annonse og ingen synlige produkter i første skjermbilde. Det er litt som derom strides de lærde. Jeg er veldig glad i make-up-mekka, fordi at hun som driver den er en av mine gamle elever, men det gjelder faktisk ganske mange norske nettbutikker. Jeg liker bedre å se produkter her på forsiden. Så jeg ville sagt AB-test det, se om du får mer salg av å vise produkter eller å vise annonser. Så finnes det jo også muligheter for å gjøre veldig fine ting. Jeg synes jo dette er en veldig fin forside. Jeg synes dette er en praktfull forside. Problemet er at denne siden her er ikke indekserbar på søkemotoren i det hele tatt, for den er langt i flash. Så her er det noen sånne tekniske rammer å tenke på. Her er en liten sånn sjekkliste som jeg anbefaler deg på forsiden din, så får du se om du vil ta den. Jeg sier, styr unna flash. Flash er alltid feil. Ikke bare er det ikke indekserbart på søkemotoren, men du synes ikke har ikke hatt rare på den her heller, så det på en måte suger dobbelt. Tenk at du skal ha søkemotorer, søkeord i menyene dine. Tenk at du skal ha fristende tilbud på forsiden, enten det er produktteaser eller det er en form for markedsføringselement. Husk at jeg må se at det er en nettbutikk. Husk at du skal ha tydelige produktkategorier, viktig looken feel i forhold til det publikummet du vil ha, og gjerne tydelige seleksjonskriterier av denne typen her, sånn at jeg kan velge pris, velge typer inn, søke etter nøkkelord og så videre. Okay. Men det var bare forsiden, det var bare flørten med. For nå begynner det å bli alvor. Og når det begynner å bli alvor, hva er det på en nettbutikk? Det er enkeltproduktbeskrivelsen. Det er når jeg har, ok, du har fristet meg litt, jeg er litt klar for å kikke nærmere på akkurat dette produktet, og hva gjør jeg da? Da kommer jeg inn på et enkeltprodukt, og så ser jeg på en produktpresentasjonsside. Og den kan jo utformes på mange, mange måter. Den har mange verdidrivende elementer. Vi ser noen forskjellige varianter her. Jeg synes jo tippene er veldig vakre. Ja. Og her er det jo en tydelig kjøpsknapp. Og så har vi delelementer, det er en annen ting. Den der drop and hint, den synes jeg er veldig fin. Det er sånn, send en liten, det er egentlig et tips på e-post. Men det er sånn, hei kjære den, synes jeg var innmari fint. En norsk nettbutikk som jeg er glad i er Ellos. De har en stor og fin kjøpsknapp, og de plasserer den riktig i den forstand at de har de valgene du trenger å fatte for dem. Problemet med å ha kjøpsknappen så lavt, er det at når produktbildene er høye, så risikerer du at kjøpsknappen faller under bretten. Det er superskummelt, vil jeg si. Så løft kjøpsknappen høyere opp. Epla, en annen nettbutikk som jeg synes er fin og lett å bruke. Tydelig, enkel grei. Tydelig markert kjøpsknapp med den. Den kjøpsknappen der hadde jeg puttet i en annen farge. Og jeg blir veldig ofte spurt om hvilken farge skal nettkjøpsknappen ha. Skal den være blå, eller rød, eller grønn, eller hva? Jeg vil si at fasiten får du ikke før du ordentlig AB-tester i din egen nettbutikk. Du prøver blå knapp mot rød knapp. Du tar den som funker best og prøver mot gul knapp. Og så videre sånn, inntil du vet hva som funker best. Men som et hovedprinsipp så vil jeg si at kjøpsknappen bør antagelig ha en farge som ikke er lik noen annen farge på siden. Det er ikke pent, men det er effektivt. Og
da vi på det som kollega Jakob driver med, som heter Dirty Design, det passer også litt på Valentine's Day. Det betyr altså at du ikke tenker så mye på hva som pent, du tenker på hva som funker. Hva som bruker synes tydelig og greit å bruke den. Komplett har jo en praktfull kjøpsknapp, og de putter den også i første skjærbilde. Jeg tror dette her er Norges mest imiterte kjøpsknapp, men den er jo fin også. Nå kjører kompletten i samme farge som disse elementene her, og det er noe de har gjort i en årrekke, og det tror jeg ikke vi skal blande oss bort i. Men jeg vil jo si at hvis jeg etablerte en nettbutikk i dag, så, og hadde oransje som en ny valg, så ville jeg ikke hatt en oransje løsning. Da ville jeg valgt en annen farge. For det som er viktig er jo det at det som vi kaller POC-en, P-O-C, Point of Conversion, konverteringspunktet, den ene tingen som du mest av alt vil at bruker skal gjøre på siden, den skal være større og skittnere og tydeligere enn alt annet på siden. Zalando kjører også oransje. Jeg prøver å bestemme meg om denne, fordi jeg har kjørt alle disse elementene ut i høyre spalten. Jeg er litt engstelig, for jeg kjenner på at jeg har egentlig lyst til å klippe på den. Og altså dette er jo en veldig velfungerende nettbutikk, og jeg har kjøpt mye der allerede, må jeg si. Men jeg er litt sånn usikker på den plasseringen der. Jeg har en liten sjekkliste her også, som sagt, du må se om dette er noe du skal følge, eller om du skal tenke annerledes rundt det, men jeg vil vel si, bruk et tydelig produktbilde, eventuelt med Zoom. Jo mer visuelt produktet ditt er, jo viktigere er det at bruker forsettet fra mange vinkler. Selger du mjelk, liksom, så er ikke det så viktig, men selger du smykker, klær, vesker, et eller annet som man må liksom se, så legg arbeid i bildene. Legg også arbeid i alternative bilder, altså at jeg kan se det fra forskjellige vinkler. Stor kjøpsknapp i annen farve tror jeg på, produktbetegnelser i vanlig språk. Der er den der med triggerord igjen, fordi hvis vi ser på produktsiden her, så ser jeg jo at det, her står det Nex armbånd. Her står det Nex armbånd. Det er produktbetegnelsene, ikke sant, som hentes ut fra produktdatabasen, som blir overskriften på siden, som blir tøykeleggen. Den viktigste synligheten for denne siden er jo nettopp det ordet der. Og det må du ta tilbake. Så stor kjøpsknapp, produktbetegnelse i andre språk, stor tydelig pris, ikke vær redd for å si prisen. Prisen må jeg vite. Ha relevant nøkkelinformasjon der, og hvis du har veldig mye relevant informasjon, da er vi på det motsatte av det som heter POC, konverteringspunktet. Vi har de andre lenkene, eller de andre mulighetene, som heter Target Points of Information. Her er det elementer som jeg må se dem, jeg må kjenne dem. Dette er informasjonen jeg må ha for å fatte kjøpsbeslutning. Den informasjonen skal være der. Men hvis det er veldig mye informasjon jeg må vite, som for eksempel på en datamaskin, må jeg vite mye om spesifikasjoner og sånt før jeg kjøper den. Da putter vi det lenger ned på siden, sånn at det ikke står i veien for at vi får den tydelige, store, fine pokken i første skjermbild. Ok. Det som vi må ha før kjøpsknappen, det er det som relaterer seg til kjøpet. Jeg må velge riktig farge, jeg må velge riktig størrelse. Hvis ikke du har den i min størrelse, så kjøper jeg den ikke, selv om den er fin, ikke sant? Så det må stå før kjøpsknappen. Ok. Så vi har flørta litt. Vi har vært og sett litt nøyere. Nå er det time to get nitty-gritty. Jeg sier ikke mer enn det, jeg har ikke alltid gjøre det, og da snakker vi jo egentlig på transaksjonen. Og jeg beklager å være banal, fordi at jeg vet at dette eksempelet brukes over hele verden, og at vi alle er lei av det. Men altså, skal du se på en utsjekkingstransaksjon, så finnes det jo ikke vakrere syn, synes jeg, enn Amazon. Og en ting som jeg synes er interessant som webkommunikatør, det er jo at Amazon har en mengde sånne nedsalgs- og oppsalgselementer, ikke sant? De har masse, alltid masse sånn, se på denne, se på denne, se på denne, og de har menyer, og de har promotions, og de har forskjellige ting her. Når jeg imidlertid putter dette produktet i handlekurven min, og klikker her, legg merke til det, hvordan pokken
større og skittnere enn de andre knappene. Den tydeligst, den størst, den skiller seg mest ut. Når jeg klikker på den her nå, så fjernes all annen navigasjon. Ser du det? Da det ikke noe som distraherer meg. Nå har jeg ikke andre tilbud rundt, fordi at nå skal ikke jeg distrahere seg noe annet. Nå skal jeg leie seg, pent i hånda, skritt for skritt, inntil du har fått pengene dine. Da fjerner jeg alle distraksjoner. Så her det login, og her det velg adresse. Og her det bekreft leveringen. Og her det betaling, og kortene mine ligger inne, og kan jeg bare få lov til å si at bank-ID suger. Jeg må bare få lov til å si det, fordi at jeg har ikke tall på hvor mange ganger jeg sitter med iPad min og liksom sånn, oh, den var fin, den jeg har, der. Kort der, for da alt er klart, ikke sant? Og så, oh nei, bank-ID kjører ikke på kaden min, det noe en ting. Bank-ID på jobben, jeg har ikke brittene med meg, oh my god. Gi meg enklere nettavgiv enn det. La meg betale på måter som ikke involverer det. Og så baner jeg sikkert veldig i kirka i forhold til sikkerheten. Ja. Ok, så til slutt så plasserer jeg min bestilling, og så det på en måte done deal. Og her gjelder det å gjøre utsjekkingstransaksjonen så fri for friksjon som mulig. Ha enkle ledd, ha tydelige tilbakemeldinger, ha standard skjemaelementer, ikke finne opp hjulet på nytt. Bruk de elementene som bruker skjønner hvordan skal være. Negativ skjema for eksempel, altså på mørk bakgrunn med hvit tekst. Det jo fullt mulig, det ikke noen tekniske verden for det, men det introduserer usikkerhet. Ikke unødvendige elementer, og her gjelder det jo egentlig å teste. Teste er fasiten på dette. Så liker vi dette, så blir det kanskje fast da. Og har vi fast følge, så ønsker jeg å høre fra deg rett som det er. Det jo det Facebook er. Facebook jo et genialt kunderojalitetsprogram. For gjennom å like deg på Facebook, så gir jeg deg muligheten til å pushe ditt budskap på meg. Vi snakker om push og pull helt innledningsvis. Facebook en variant av push-kommunikasjon som vi kaller permission push. Tillatelse til å pushe. Ved å like siden din, så gir jeg deg tillatelse til å komme og foreslå ting i din nyhetsliv. Og min nyhetsliv, vet du hva? Den leser jeg veldig mye mer enn jeg leser VG. Den leser jeg veldig mye mer enn egentlig noe annet jeg leser. Jeg inne på Facebook, jeg har ikke tørt at jeg har sikkert 30 ganger i løpet av dagen, i hvert fall. Som jeg sjekker, og jeg sitter jo og scroller ned til jeg ser liksom de oppdateringene jeg husker fra sist. Så jeg får jo faktisk med meg det som kommer inn der. Så kan vi jo diskutere hva det Facebook egentlig driver med. På Facebook er jeg redd for, i ferd med å skyte seg selv litt i beinet. De tillater for mye nå. De kommer unna med det fordi at vi ikke har noe annet sted å gå. Men det øyeblikk vi får et annet sted å gå, så skal vi jo passe seg litt. Men ok, annen sak. Ikke holde alle kurs på en gang. Men det noe med at du har i hvert fall muligheten, da, selv om Facebook har skrudd til mye, og hvis du har merket at du har at din liksom, utbredelse av dine oppdateringer sank i fjor høst, så ikke det bare der, det alle, og det skyldes at Facebook skrudde til. De gjorde det vanskeligere å komme ut i brukerens nyhetsfeed uten å betale for det. Facebook selv estimerer 17% av brukerne dine. 17% av brukerne dine i snitt ser din oppdatering på Facebook, altså 17% av likerne dine. Og det ikke fordi de ikke på Facebook, det fordi at din oppdatering ikke blir vist. Og så handler det jo om å kunne gjøre ting med den oppdateringen, lage den på en måte som øker sannsynligheten for at den skal bli vist. Og det jo liksom igjen et fag for seg. Men en ting du i hvert fall kan begynne med, det at du kan begynne med å skrive spørsmål, skape interaksjon, snakke med brukeren din, i stedet for bare å snakke til brukeren din. Synes du denne var fin? Folk har lyst til å svare på det. Se på denne fine neglelakken i tre farger, hvilken synes du finest? Folk svarer, og når folk svarer så skjer det noe, og det som skjer da på Facebook det at
din rangering i forhold til den brukeren som responderer øker, og spredningen av det enkelte oppdateringen som vi responderer på øker. Er du med på det? Du kommer ut til flere. Dette er, nå prøver jeg egentlig å si noe veldig komplisert, veldig kjapt. Det heter EdgeRank, den der prioriteringsalgoritmen som styrer hva som kommer inn i brukers nyhetsfeed. Og den bruker først og fremst tre elementer. Den bruker de tre elementene som er tid, relasjon og aktivitet. Tid betyr at nye ting kommer foran gamle ting. Så hvis du oppdaterer klokka 11 på morgenen, og folk ikke er på Facebook før etter jobben klokka 5, da er din oppdatering allerede på gamma. Den kommer ikke ut. Nummer to, relasjon. Relasjon har to aktører, deg og meg. Hvis du liker saken min, så styrker du relasjonen. Hvis du deler den, styrker du relasjonen. Hvis du ofte er inne på Facebook-siden min, styrker du relasjonen. Hvis jeg blokker deg fra en, hvis jeg sletter en kommentar du har skrevet på min page, da kapper jeg den relasjonen ganske hardt. Da kommer jeg ikke ut til deg. Så her er det, begge parter kan påvirke den relasjonen, men nummer to er relasjon. Jo mer du interagerer med meg, jo mer du viser at du har lyst til å høre fra meg, og du, det skaper engasjement hos deg, jo mer av mine ting får du i din nyhetsfeed. Du får mer av det du liker, og mindre av det du ikke liker, og derfor så er det veldig mange du har liket som du aldri hører fra. Du har aldri interagert med det. Ok, nummer tre er aktivitet. Aktivitet knytter seg til den enkelte saken. Det betyr at hvis det er mange som liker og deler og kommenterer på en sak, så kommer den ut til flere. Ikke bare fordi at de som, ikke bare fordi at du ser liksom at kompisen din har delt. Her ser jeg jo at, ja nei, det var ikke dette eksempelet, men du får den typen oppdateringer som er liksom hvem din har delt dette. Det er ikke bare de, det er også det at aktiviteten på saken øker utbredelsen av den enkelte saken. Okay. Mange ting rundt det. Men en ting som vi gjør for å pleie forholdet til kundene over tid, det er jo Facebook. Og Facebook er et glimrende verktøy til det. Og så har vi når vi jobber B2B, men også fra en viss grad B2C, e-post. Oh my god, jeg elsker e-post. E-post er den mest lønnsomme, fantastiske, fabelaktige kanalen i hele verden. Og selv så omsetter jeg rundt 65% av all omsetning direkte storbart tilbake til e-post. Men det er fordi jeg jobber B2B. Jeg selger kurs. Jeg selger kurs til bedrifter. Hvis du selger til privatpersoner, og i særdeleshet hvis du selger til relativt unge privatpersoner, så er kanskje ikke e-post det tyngste beinet du skal stå på. Men har du noens e-postadresse, så kan du jo jobbe med å selge noe før eller senere. Så har du en e-post, så er det også noe du skal ikke bare legge mye tid og krefter i å skaffe adressen, men også bruke den på en god måte. Så har vi jo den enda nærmere kanalen, som er mobil. SMS-reklame er jo kjempeeffektivt, særlig for de som har fysiske butikker. 25% rabatt i dag, kun i dag, kun hvis du viser denne her. Jeg har ikke tall på hvor mange ganger jeg har tatt naturen bort til Oslo City for å utnytte et sånt tilbud. Jeg jobber rett i nærheten her, og det er så greit for meg. Så SMS-reklame er jo effektivt, men det er også veldig interaktivt. Det skal ikke så mye til før jeg føler at du begynner å mase, altså. Og det er personlig. Så liksom, ikke bruk den kanalen til alt mulig, liksom. Bruk den en sjelden gang. Tenk den som en varslingskanal, når det er noe helt spesielt. Så jeg vil jo si at Facebook er best som et lojalitetsprogram og som en gjensalgsmekanisme, fordi at når jeg har liket det, så kan du jo stadig si, nå har vi det produktet, det produktet, det produktet, det produktet, og det er knallkult. Og så tenker vi e-post som en spesialtilbudskanal, og SMS for varsling. Det kan finne. Før jeg forlater podiet, så skal jeg si litt om det som også skjer i et mer langsiktig forhold. Det er jo at da blir man og liksom møter hverandres venner, og det kan vi gjøre på nett også. Og da heter det deling. Dele dine produkter, at jeg som kunde kan dele dine produkter med mine venner, det øker jo ditt salg, og jeg gjør jobben, så det er bra for deg. Så en ting er, dette var den jeg tenkte i sted, Sami som deler make-up-metta sitt bilde.
det at venner deler med meg på den måten på Facebook, det en måte. Men så må jeg også si et ord om Pinterest, og det fordi at jeg så glad i Pinterest. Og hvis noen av dere jobber med skikkelig damegreier, så jo Pinterest et lite sånn kolumbiegg, og dessuten det gratis. Pinterest det mest kvinnelige sosiale medier, 80% av brukerne på Pinterest damer. Måten Pinterest funker på jo som følger. Hvis jeg nå, det starter ikke på Pinterest, skjønner du, fordi at verdien da egentlig, altså verdien ikke at du på Pinterest, verdien at kunden din ser følgende. Han i din nettbutikk, her det Nordstrøm. Og så ser jo jeg nederst her, oi, den var veldig fin, den har jeg lyst på, den kan jeg, ja, jeg kan like den, jeg kan dele den på Facebook. Jeg kan også pinne den, så jeg klikker på pin it. Så får jeg opp en fin sånn, og så kan jeg pinne den på den av mine oppslagstavler som jeg foretrekker, for eksempel da MyStar, og så kommer den ut på Pinterest, hilsen meg. Den kommer ut til de som følger meg, og til veldig mange flere enn det. Og det som jo skjer da, det at hvis da noen av de liker den ringen, og klikker på det bildet, så kommer de inn i nettbutikken, og så kan de kjøpe den. Oh my god! Pinterest peer-to-peer e-commerce. Det faktisk peer-to-peer e-commerce, og vi har ikke hatt noen annen tjeneste som det i så utstrakt grad. Og det koster deg ingenting å legge inn en sånn pinning-knapp på siden i tillegg til deler på Facebook og alt mulig sånt. Share the love, sier jeg da. Det kjærlighetsdagen i dag, la oss dele med hverandre. La oss legge til rette for deling av produkter i sosiale medier, og tenk også at når det gjelder Pinterest i særdeleshet, men også Facebook, og også Instagram kan vi jo snakke masse om, det får bli en annen dag. Tenk fine bilder. Fine bilder gode å dele, og folk har lyst til å dele dem. Og lag gjerne det som vi kaller delingsgrafikk, som sånne ting som dette her. Det Oprah Winfrey Network, de knallflinke til akkurat det. De lager sånne bilder som dette, egentlig bare fordi at de vil at brukerne deres skal dele dem videre. Og så får de masse gratis reklame, for de brander seg som del av disse. Da må jeg få lov å flagge en siste ting, og det det at hvis du gjør dette, hvis du lager denne typen oppdateringer, så har du ikke lov til å dele dem. Altså, du har ikke lov til å promotere dem i nyhetsfiden på Facebook. På Facebook har en regel nå som sier at hvis det mer enn 20% tekst i bildet, så får du ikke solgt det som promoted post på Facebook. Så facebook.com/policies jo alltid der du skal gå inn og sjekke hva har jeg lov til og hva har jeg ikke lov til. Det tror jeg var sånn pretty much min tid. Hvis du vil ha denne presentasjonen elektronisk, så kan du gå inn på minasturu.no/løv. Jeg følte det var liksom hva skal jeg kalle det i dag, det skal være noe kort og enkelt. Den ligger der som PDF, og hvis du nå kommer på noe du syns du skulle ha spurt meg om, så send meg en mail. Ikke ring meg, for jeg står sånn som dette hele dagen, men jeg svarer på faglige spørsmål på mail. Så hvis det noe, så send meg en mail. Yes!